Jeg skal fortelle deg noe som jeg aldri har fortalt til noen andre. Du tar av klokka di, trenger mobiltelefon, nøkler. Egentlig alt dere har med deg. Et fengselsopphold er ment å være preventivt og rehabiliterende. Jeg tror han kjente. Hæ? Enten så er du en av oss, eller så er du bare hvem som helst der inne. Kanskje det er best sånn. Mitt navn er Yusuf Khan. Og det her jeg bor.